Sammen med A-ha sang han for 200 000 mennesker i Rio. Han har toppet de amerikanske Billboard-listene. Han har lagt verden for sine føtter. Nå er endelig den nye plata hans klar igjen, og han går solo. Her er Morten Harket. Hei, så hyggelig at du hadde tid til å komme. Takk. Det er jo ganske travelt for deg også. Vi har liksom snakket om at disse jentene har det hektisk, men det var jo du også. Ja, det har vært veldig hektisk. Jeg tror ikke jeg har opplevd så hektisk som det har vært i det siste, faktisk. Så du får se om du finner meg hjemme etterpå. Det har vært ille med akkurat. Altså, i dag så slippes på en måte alt. Så nå er tauet kuttet over Og det er ikke mer til prosjektet. Så nå... Nei, nå vil jeg ikke gjøre mer heller. Nei, det er faktisk en merkelig følelse. Men er det litt nerve med i det? Litt nerve med det. Det er jo koblet til cirka hele nervesystemet, selvfølgelig, på forskjellig vis. Det får vi jo håpe, egentlig. Det er jo klart, det er jo... Hva skal jeg svare på det? Det er jo... Jeg har jo vært så fokusert nå på så mange ting, så lenge, at det du slåss mest, det er min største slåsskamp, det er å klare å holde avstand. Sånn at du klarer å ha et slags overblikk over hva du egentlig gjør. Så det med... Det er lenge siden jeg forstod, slik jeg forstår ting, da, at det er mye viktigere å kunne fokusere med sideblikket enn med selve fokus. For det er der du er i tune med alle ting. Og det ser du i... Altså, naturen rundt deg oppfører seg jo sånn. Det er bare vi som ikke gjør det. Ville dyr vet at det øyeblikket de slipper sideblikket, kan du si da, det som er koblet til resten av sanseapparatet, så kan de bli drept hvert øyeblikk. Så de fokuserer bare i et split second, og så er det opp igjen. Og det er sånn du synes du har hatt det nå i det siste? Nei, det er det jeg har slåss med å beholde. Det er sånn du må ha det for å være i kontakt med alle ting, da, slik at du kan gjøre riktige vurderinger. Morten, du sier du har hatt det travelt nå, og så sier du at det kanskje ikke skal være så travelt, men det er jo et par ting på gang da. Det er Ja, det er det. Royal Albert Hall, utsolgt på rekordtid. Og da er det altså ikke A-ha som skal ha konsert, men dere tre skal være... Forklar meg det der. Ja, nei, det kan jeg ikke, men... Prøv da! Det er bare... Vi har funnet ut at vi skal rett og slett ha en kveld hvor vi inviterer de som måtte ønske til å komme og høre hva Magne holder på med i musikk, når han ikke er med oss. Og tilsvarende da Paul og meg. Så vi har en runde hver på et eller annet tids... Jeg vet ikke. Det blir en naturlig kveld av det da. Og så kommer vi sammen på scenen til slutt. Men poenget er at vi blander oss ikke i hverandre i de tre delene der da. Da er liksom vitsen at du åpner liksom døra inn til de enkelte. Og vi hadde jo ikke peiling på om det var interessant for noen. Og vi har, det vil jeg si, vært veldig tydelige i å forklare når vi gikk ut med dette, at dette er ikke en A-ha-konsert. For det er selvfølgelig veldig viktig. At ikke folk går og tror at de skal... Du kan servere verdens beste juice, men hvis det er i en melkekartong, så forventer du melk. Det er helt riktig. Men så gjør dere noe av samme greia i Oslo 20. mai på Rockefeller. Ja, det har det også blitt. Ja. Et sted må vi varme opp. Og så... Altså, nå Nei, skal men det har kommet på litt sånn. Det dukket opp bare, og så ble det veldig respons på det internt blant promoter og sånne ting. Så ble det dette i Albert Hall. Vi trodde han var gal som ville sette opp der. Det minner meg litt om det som Mia og det vil jeg tro. Snakket om i jeg har hørt litt på det her. Ja, ikke sant? For nei, så trodde aldri det skulle bli noe, men så blir det trukket inn i det, og det er litt sånn du snakker også. Det er litt på samme måten. Ja, det er mye som er mulig hele tiden, vet du. Og så må du på en måte kjenne at du kan og skal, og så må du ha nok lekenhet med deg hvis du skal gjøre det i det hele tatt. For du kan ikke gå inn der uten det med deg. Og som du leter etter, og som disse jentene jo helt opplagt har. Dere må jo ha den der lekenheten litt. Altså når du er på en trening og du har det moro, plutselig så lurte du en, eller du opplever at du fikk til noe sammen med noen andre. Jeg liker også å lure. Men jeg synes det er viktigere nå å leke enn det var den gangen. Det var litt mer alvorlig, vi visste ikke hvor det bare hendte, og hvor god du kunne bli. Nå kan du se tilbake igjen, og så synes jeg hvis jeg da kommer på trening og alt er bare sånn innenfor og jeg skal kjedelig,
Så er det viktig å leke nå, i eldre alder enn før. Hva skulle du si, Susanne? Nei, jeg tenker at jeg husker at noen av disse eldre spillerne på Bekkelaget når jeg begynte der, at de sa til meg, å Gud, hvis jeg hadde visst det jeg gjorde i dag, altså, eller når jeg var like gammel som deg, ikke sant? Da hadde det blitt så bra. Akkurat det kjenner jeg jo at jeg tenker nå, og har lyst til å si til disse her unge, å Gud, tenk om jeg hadde visst. Men ikke gjør det, ikke si det, Nei, for da virker du bare enda eldre. Ja, skjønner du? jeg vet. Det er ikke så lurt. Du, den melodien, du har lov til å spille for oss senere i kveld. Ja. Den melodien, tenkte jeg har en litt dyster titel. Syns du det? Hvorfor det? The Dark Place? Dark Space? The Dark Space, ja. Nei, syns du natta er dyster? Ja. Ja. Du gruer deg til hver natt, du. Det skal ikke handle om meg, dette her, men jeg synes Nei, det er du som mener dette er dystert. Nei, langt ifra. Jeg syns natta er spennende og skinnende. Ok, så du varsler ikke noen dystre undertoner fordi om den Nei, heter det kan jeg Dark godt Space? gjøre, men da blir det en annen låt. Da blir det en annen Det blir en låt, annen plate, faktisk. Men jeg vil høre Dark Space i dag. Ok. Tusen takk for at du kom, Morten Harket. Bare hyggelig. Musikk nå som en avslutning, fordi Morten Harket er klar. Musikken heter Dark Space, og med den sier jeg takk for i kveld, og vi ses om en uke. Takk for nå. Dark space. When I close my eyes, I see your face shine like the moon in the night. And I must tell you, from my heart, I've been waiting my time. My love all over the world. You with me, with me, with me, with me, with me, wherever I go. With me, with me, with me, with me, with me, wherever I go. Remember who you're on the back of, riding through the human race, crossing these rivers of memories. Girl, you got sunshine on your face. You with me, with me, with me, with me, with me, wherever I go. You with me, with me, with me, with me, with me, wherever I go. Time's like a slow rising wave, gathering up nights and days. And I feel we're at the moment when it breaks. Yes, I feel we're at the moment when it breaks. You with me, with me, with me, with me, riding through you every night. You with me, with me, with me, with me, with me, and in our window there is light. And in our window there is light.